Ted og Stian Pedersen har kikket litt ekstra på. Det jo lett å gjøre noe med på relativt kort tid. Oi, her kommer det en sjanse for Arendal. Willy Pepa til oi, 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 for en stor sjanse. Der skal du score, Papatediouf. Oi, nok en stor sjanse. Det Markovic som slår inn fra venstre. Der da, der står det 1-0. Og det Hella som setter den i mål. Som absolutt kan sette skru den over muren. Ja, forsøket ikke godt nok. Markovic mot Papatediouf som på løp. Oi, en forferdelig støttepassning. Gratis sjanse til Arendal. Pepa. Oi, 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 slipper unna med skrekken der. Det sent. Vil gjerne ha ballen over på høyrefoten. Oi, det en god mulighet. Sine spillere tilbake i egen boks. Pepa er ikke nok likt utenfor egen boks, men likevel. Slår inn, flasje er ute, bokser enkelt. Og der har dommeren drømt straffespark. Og gul kort i flasja, hva det som skjer her da? Precis. Bra slått straffespark, og det 1-1 på Norak stadion. Og der får vi en araber flikkflakk også fra Engan. Ta straffsparket, så kommer Arendal rundt på venstre igjen, som det har gjort før flere ganger i denne kampen. Her utnytter det. Uansett, her kommer corneren fra Kim Kvålen. Det faller foran mål. Masse klabb og bab. Skal Killich. Kvålen inn igjen til Pepa, som nok en gang i offside. Solid til avslutning fra distanse. Her kommer Nardo på en visitt. Men Killich får ryddet unna like foran Frøner. Corneren går mot bakre stolpe. Flasja er ute. Mister først, men klarer å holde den etterpå. Godt slått. Der Diouf. Oi, en flott redning av Bakke. Oppover at de står for lavt. Det for store avstander. Og der vi nær ved å få nok. Godt slått til Pepa på bakre stolpe. Der kommer Vinje. Vinje går for skuddet. Går forbi igjen. Kvål med frisparket. Går for skuddet. Oi, det en god variant. Fabian Ness er ballen. God til å holde på ballen. Viktigere enn nå for Arendal. Forserer høyresiden. Velger å slå inn. Og der det vel straffespark, ja. Frem og skal ta det straffesparket. 39-åringen. Oi, han blåser den høyt over. Tangen. Oi, en veldig uvørn takling der. Dommeren vinker spillet videre. Oi, her Bakke står på midtbanen. Kvålen har alle tiders mulighet til å øke ledelsen. Men Bakke vinner den duellen. Der kommer den fra Engan. Godt slått corner det mot Tokstad. Klapp og bab foran mål. Og der spiller de tvellingeren. Oi, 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 der Arendal heldige. Det som skjer her nå, et langt kast fra Vinje. Morten Strand smeller til. Flasje holder den i fast grep.